Vad skal egentlig til for at hele familien trives? Er de byen med kaféer, restauranter og kinoer? Eller er de landlige omgivelser med skog, fuglesang og natur? Vel, nå finnes det et sted hvor du får både i handlepose og tursekk. For nå kan du sikre deg en splitter ny bolig med alle disse mulighetene. Nå bygger vi nemlig rundt 100 nye boliger rett utenfor Hønefoss sentrum. Les mer om Tambarlia på blokkvatnet.no.